Kjære Cecilia og barna. Jeg håper dere har det bra der hjemme. Og at disse ordene kommer frem til dere. Kanskje kommer de igjen. Takk. Sammen med meg en dag. At krigen skulle ta så mange år av livene våre, det hadde jeg ikke trodd. Klarer dere å være glad innimellom? Er dere venner? Er dere redde? Jeg har vært så redd for at noe skal skje med dere så lenge, at jeg har glemt hvordan det er å ikke være det. Men en dag så tar det slutt. På den ene eller andre måten. Sikkert. Jeg elsker dere. Altid.